I dag så skal vi gå igjennom en både kjent og ikke minst interessant modell når det gjelder oppdragelse. Og den modellen, den er lagt av en amerikansk forsker som heter Diana Bambrindt. Og bak meg her ser dere modellen, og jeg skal kort forklare den. Den handler om hvordan foreldrene skal spille ut i forhold til barnene sine. Og den består av to dimensjoner. Og hvis du ser disse to pilene her, så illustrerer de på hver sin måte hvilke dimensjoner det snakker om. Og den ene her, den handler om relasjoner. Og det handler om i hvilken grad bygger foreldrene relasjoner til barna sine. Og hvis du skårer høyt på den, da er du her oppe. Så går det an å tenke seg at du gradvis blir svagere på det nedover her. Den motsatte aksen som ligger vertikalt, den kaller vi for kontroll. Diana Bambrindt brukte også ordet krav, som også kan på mange måter fortelle om det samme temaet. Og krav og kontroll, det handler om for eksempel grensesetting, og at du har orden, at det er systemer, rutiner og så videre. Og da har forskningen til Bambrindt endt opp med fire oppdragelsestiler. Og jeg skal ta dem i rask rekkefølge. Hvis vi begynner med den øverste her, så handler det om foreldre som både har krav til barna sine, men også bygger gode relasjoner. Så de gjør begge deler. Den stilen kaller vi for autoritativ. Og for å røpe et stort poeng med en gang, det er ikke tvil om at det er denne stilen som gir best resultat av hvis du tenker barneoppdragelse. Den neste stilen, da kan vi tenke oss at foreldrene bygger godt med relasjoner, men at de i mindre grad setter grenser og har kontroll i tilværelsen. Da kaller vi det for ettergivende rolle. Det er foreldre som er ettergivende. Den tredje rollen, det er foreldre som i liten grad har kontroll over barna sine, som ikke setter grenser, men som heller ikke bygger særlig mye relasjoner. Og den gruppen der kalte Bambrindt for forsømmende. Og det er egentlig den rollen som er mest belastende for barn å vokse opp i. Så har du den siste rollen da, som er autoritær, som ikke må forveksles med autoritativ, for det er relativt like begreper. Men autoritær, de skårer høyt på kontroll og relativt lavt på relasjonsbygging. Sånn at de har på en måte sterke grad av kontroll, men lite varme. Av disse stilene her, så er det ingen tvil om at det er autoritativ stil som i størst grad gir gode resultater. For den stilen påvirker til reduksjon av atferdsproblemer over tid. Men et annet element er at barn blir mer deltakende, fordi deres perspektiv blir tatt inn i den autoritative rollen. Så det ligger også en grad av perspektivtaking fra foreldrene som er autoritative. Den rollen som det er mest belastninger knyttet til, det er jo forsømmende. Da er det mangel på grenser og mangel på varme, som kan tenkes å gi mer negativ atferd på sikt. Så den rollen som ser ut til å slå an best som foreldrerolle, ser også ut til å fungere best både i barnehager og i skoler. Og den autoritative rollen, hvis du tenker lærerrolle,
ser ut til å være knyttet til god læring, godt læringsmiljø.